er i full gang her på Sletta, og vi er her for å gi deg dramatikken, spenninga og følelsene. Velkommen til Norway Cup. I'm ready, man. Trying this on for size, it's time you recognize that Mike Breck is live, and that's word, cause anything else is absurd. I pack herb, I'm known as Mr. Hazard. I'm from the streets of Philly, right beneath the city. Here is dark and chilly, and some cats can't walk over the thumbtacks. Feet bare, blood, sweat, and tears can't come back. It's irrevocable. We traveling coast to coast. What band you love the most is S-L-O. M-O is influential. Check the demo. My flow is detrimental. Plus it has a theme like King had his dream. Freedom of speech, I reach my inner being. Place right in between. A rock and a hard place under the stream. Vi ser en veldig økning i bruk av snus hos ungdom. Og de siste årene så har vi sett en betydelig økning, særlig hos unge gutter mellom 16 og 24 år. Nå er det 17% av den gruppen som snuser daglig, og ytterligere 13% som snuser av og til. Er det dette som er snus? Ja. Og for å få bukt med det eskalerende snusproblemet blant ungdom, samarbeider Legeforeningen med Norges idrettsforbund. Vi jobber kontinuerlig som idrettsorganisasjon med gode, sunne holdninger, og at profilerte trenere, ledere, utøvere, spillere i dette tilfellet, kan gå foran som gode forbilder. Ja, gjennom hele uka så har jo TV 2 Sporten i sin stand hatt en kommentatorkonkurranse her på Sletta. Og de fire som har gått videre til finalen, altså dagsvinnerne mandag til torsdag, de er nå i dagens finale, og her skal du få se fasiten. Farner du et prøver om å bære ut, men gjør ikke det! Altså, jo minst det blir lagt av deg! Oi, oi, oi! Mikkel Vikstidsgrud! Ung gutten! Fantastisk scoring! Oi, oi, oi! For en prestasjon! Se at Dragovic er helt oppgitt! Og Tromsø forsvarer der! For en demping! Og for en utførelse! Og for en silkefot! Solli! Solli senter til Huseklepp! Huseklepp vender! Huseklepp vender han! Skipper han i krysset! Oi, oi, oi! For et mål av Erik Huseklepp! Han skipper han i krysset! Oi, oi, oi! Han skipper han i krysset! Se på den vendingen! Oi, oi, så skipper han rett! Se på det målet! Han skipper han rett over keeper! Og så er det en genial passning tilbake, og han legger inn. Og så kommer det Brassetborg, og det er mål! Det er mål! Og hvilken scoring! Brassetborg! Oi, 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 oi! Oi, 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 oi! Oi, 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 hvilken scoring! Kjempeinnlegg og en kjempebrasse som er helt umulig å ta på keeper! Oi, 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 for en scoring! Oi, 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 oi! Her kommer Bård Borgersen. Skipperen inn. Og Christian Bolaños, hva gjør du nå? Skytter og går rett i mål! Å, for en spiller! Det er så bra! Det kan ikke bli bedre! Oi, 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 oi! Se Bård Borgersen her, ja! Å, Bolaños! Du er best! Herlig skudd! Demperen på brystet! Skytter rett i kassa! For en spiller! For et skudd! Christian Navarro Bolaños! Og vi gratulerer han Sondre Emilsen med seieren i kommentatorkonkurransen. Og han Sondre, han får da tur for to til cupfinalen, inkludert hotellopphold.